Det var en ung dikter fra Møre, hvis vers var en retsel for øre. Når man sa, dine dikt viser rytmiske svikt, sa han, ja, men jeg prøver å få så mange ord inn i den siste linjen som det overhovedet lar seg gjøre. Fru Mo fra, nei, hvorfor si det, traff Juan på en Palma-café. Det ble tango for to, for Juan og fru Mo, og nå danser de tango for tre. En vindranker Rødnes fra Rjukan drakk av vannvare melk og ble sjukan. Hva han ikke forsto, for man skulle jo tro at et menneske kan hva en ku kan. En lårhåndspålegger fra Kanada ville håndspålagt hushjelpen Anna da hun ropte, nei sør, gi meg lønnspålegg før jeg får håndspålegg. Ta vekk den Anna da.